hjertelig velkommen til finale I Stjernekamp! Ja, så enkelt kan man ønske velkommen til en finale I Stjernekamp. Og det enkle ofte det beste. Men så har man de som liker en åpning med litt mer krydder. Og jeg har tenkt på dere også. Kjør show! Opa! Un pasito pa adelante, María. Un, dos, tres. Un pasito pa atrás. Da tror jeg vi har med oss de fleste, og da kan vi starte.